Spotify fra FBI med Bjørg Toralsdatter. Ta-da! Ta-da! Kvinnen som ikke trenger noen introduksjon, spør du meg, Bjørg. Det var veldig hyggelig. Ja. Du bobler over av lykke. Du bjuder på 14. oktober. Kommer du på FBI, Bjørg? Fortell litt, da har du med deg. Hva skal du, og hvorfor du der, liksom? Det fordi at jeg heier på kvinner. Det alt for få norske kvinnelige gründere. Det alt for få norske kvinnelige ledere. Og jeg mener at kvinner minst like bra som menn. Men de dobbelt så flinke til å stoppe seg selv. Så jeg heier på kvinner. Woman power, pippi power. Skål for kvinner. Jeg tror på dere. Fantastisk. Vi ses 14. oktober. Det gjør vi. Ja. Kiss, kiss. Takk skal du ha, Bjørg. Takk skal du ha. Skål.